Du, nå synes jeg det mest at du skal få straffen meg. Og du skal være hjemme med søstera di mens jeg handler. Ja. Mor! Jo, det blir straff for deg. Og du skal passe på henne. Hun der. Ja. Hun der. Og hvis jeg finner ut du har gjort noe... Har vi ikke fotball på meg? Jo, det kan du gjøre. Begge spiller fotball. Mor! Jeg blir siden da. Hva på noe annet å skjønne? Ja, men det er ikke prinsesse. Du er stygge prinsesse. Sånn sier du ikke, tøys. Men se på meg da. Det er søt prinsesse. Det er min prinsesse. Du er min prins. Æsj. Oi. Ok, jeg kommer andre da. Og du skal passe godt på søstera di. Jo. For jeg vet det mye gale. For du husker det. Legg meg. Snakkes. Nå skal jeg ha prøvd bort at jeg temper liv. Ja! Ikke skikkelig til for å holde. Nå skal jeg gå og gjøre noe slemt.